Du kommer ikke inn i vinterparken uten å ha nedkjempet meg. Ikke deg. For den labyrinten har ingen så langt kommet levende ut fra. Velkommen til vinterparken! Ja, ja! God kveld. Kom inn til lunsj, Rikka. Velkommen inn til mitt skap. Er du her? Per og Paul prøvde seg også. De sitter der til høyre. Onde Værskjegg heter eventyr om en mann som hadde visst råd, tok med seg sønnen og for av sted opp i luften. Men han måtte gjennom mange nye prøvelser før de eventyr sa ja, og så ville de lure jenta slik at når bryllupsfesten tok til, skulle en av gardsguttene løpe ned. Vesle Frikk hadde tjent hos lensmannen i 3 år, for det hadde han fått ved skilling Frikk. Ja, han ga dem alle 3. Som takk fikk han 3 ønsker oppfylt. Det siste var en fyr dømt til å henges. Og galgen ba han om å få spille en låt før de hengte ham. Han var så godhjertet og ga han hele nisten sin. På veien tok han med seg 3 underlige skapninger. Men de gode hjelperne, de hjalp Askeladden å vinne på. Det var en mann som hadde en kjæring som var så innmari tverr over ham. Kan vi ta klippen? Sa kjæringen. Har du sett noen klippunga? Nå kan du ligge der til troll, sa mannen. Og så ble kjæringa. Og hun, det snart. Samtidig hadde Askeladden reddet slottenga på farskåren fra å bli svartbeitet hver jordsoknatt ved å kaste innstålet over trollhesten som gikk og snaubeitet enga. Gutten, pass opp, ellers så hugger jeg dere alle 3. Husser han grønnkledde i et oppgjør med Per Gynt. Nøye, vil finne frem til dragens hule, hvor dragen har gjemt ei kiste full av sølv og gull. Trollheksa skal lage stor magi, men først av alt må fjæra opp i gryta mi. Fågel, må vekke meg. Her lukter kristmannstein. Hvem kan det være? Du plukker fjær. Ok, er du klar? Klar som en sverdsegg. Det funket!
fødes her! Her i dette land! Nei, det du ikke! Jo, det vel! Nei! Å, ja, alle drager kan blåse ild!